Magne og jeg, vi har vært gift i 44 år, og det like lenge som man har vært i Skanska. Bestefar en veldig hyggelig type. Han alltid morsom å snakke med. Bestefar, han alltid snill. Han god fysisk form, og han liker å ta i tak og hjelpe til med oss rundt. Hvis han hadde blitt skadet på jobb, så hadde det blitt en katastrofe for alle rundt, av både barn og barnebarn og kone og alle sammen. Jeg har vært bekymret for mange, mange ganger. Bestefar har en jobb som fysisk hard og er risikofylt med store maskiner, og det viktig at den kommer trygt hjem. I dag skal vi på jobben til bestefar, og så skal vi overraske han, og så skal jeg sette klistermerket på hjelmen hans. For å minne han på at vi glad i han, og at vi ikke vil miste han når han på jobb. Tor Anders, Kristine og meg. Han ute på byggeplassen her et sted. Han vet ikke hva at vi her. Han står bak det gule der. Skal vi gå bort? Hei! Oi! Oi! Men jeg har det kommet inn der inn. Hvordan? Da tatt jeg nesten året henne. Ikke til på skolen. Det klistermerket skal vi sette på hjelmen din, så du husker på å komme hjem helt, og husker på sikkerheten når du på jobb. Ja, det var veldig koselig og overraskende. Og så fikk hun litt sånn sjokk, ikke sant? Samme da. Jeg visste det ikke. Ante ikke. Og barnebarnet nære som kom på besøk, og ser dem glad. Vi møter dem. Du blir jo glad da. Da er jo liksom livet verdt å leve, ikke sant? Når vi leker slåss, så er han sterkere. Soleklart. Hvis jeg ville gi meg et råd som 20-åring, så ville jeg i hvert fall tenkt godt igjennom, ikke sant? Vært god og varm i kroppen. Ikke tatt de tunge løfta. I hvert fall løfter litt tungt, men bare gjør det riktig. Det går ikke fort, men hvis du gjør allting riktig, og legger opp riktig, og går riktig, og etter 40, da begynte jeg å tenke skikkelig på det. At jeg må ta vare på det som er og det er igjen, og holde det vi liker.